tólunur með þetta. Það með 20 cm disk. Traff uppe till vänster. En halv meter över. Kunde se ut som. Och så ska du Var det inte 11,68? Ska du en 15 cm till höger? Det var rätt över. Du ska ja, du var en 10 cm över kanten på plattan. Nå var det en halv meter under. Så du tror över igen. Nej, skrull upp igen. Ska jag pröva då? Det var 11,84. HP, ja, det är sånt som det blir bra.
Ja. Gå 4 klikk til høyre. Ta 1 oppå. Nei, hva faen? Ja, da tilbake igjen der du var, så er du på. Nei! Ja. 5-6 klikk for høyt. Lost in space. Det var bra det ikke var bare jeg da. Det skjer ikke en ting der oppe. Ja, det treffer jo feil siden. Ja, du skal... Det var så vidt utenfor på klokka 4. Treff. Lavt. Nei, det så sånn ut. Jeg, så, hvis du ikke treff, jeg synes hun svinger sånn, du. Ja, jeg ser at hun svinger. Du var i hvert fall i underkant. Det var et kusehår over. Jeg er der da, men... Hvor for lite den der da? Hvor er jævlig lite da? 25. 1200 meter. Ja, du må jo ha noe å strebe mot. Ja, det er tydelig.